Hei og velkommen til en kort Compose-demo. Mitt navn er Alexander, og i dag skal jeg demonstrere hvordan du kan strømme Compose-data direkte inn i Power BI. For så lenge det eksisterer et API, kan du sende innsamlet skjemadata fra Compose hvor som helst. Det er forbausende enkelt, og som eksempel kommer jeg til å ta utgangspunkt i en tilsynsrapport som skal samle inn informasjon om barnehagene i en kommune. Du trenger kun å lage en prosess, et spørreskjema som samler inn dataen vi skal ha inn i Power BI, og en integrasjon som sender dataen til Power BI. Hvis vi går inn i Power BI her, så ser du mitt arbeidsområde. Du trenger ikke Power BI Pro for å få dette til. Alt du trenger for å få kontakt med Compose er å opprette et nytt datasett for strømming. Her settes opp et eget API for datasettet som du da kan integrere mot i Compose. Gi datasettet et navn, typ barnehagerapport, og sette opp hvilke data vi vil ha inn, typ navn på barnehagen, hvor mange barn det er plass til, og så videre. Og når du har satt opp alt, så vil du få en lenke til API du kan putte inn i Compose. Jeg har laget et datasett her som jeg kalte brevtilsyn barnehager, som har klarert all informasjonen jeg spør om i skjemaet i Compose. Dette er ikke noe Power BI-tutorial selvfølgelig, men her ser dere dataene. Og for å ha litt data å leke med til rapporten jeg skal lage til slutt, har jeg allerede kjørt prosessen i Compose 4 ganger med info fra 4 fiktive barnehager. Men tilbake i Compose er prosessen veldig enkel. Startpunktet fyrer i gang skjema, og informasjonen oppgitt i skjema strømmes direkte til Power BI i integrasjonen her, før prosessen avsluttes. La meg vise dere prosessen. Dette er skjema, og da finner vi opp enda en barnehage her, sier Storken barnehage, som det er plass til 50 stykk, 145 kvadratmeter inne, 180 ute, hvilket år ble den godkjent? Ja, 1995 sier vi. Er det endret på arealet siden den ble godkjent? Sure. Det er det. Og hvis vi nå sjekker datasettet vårt i Power BI, så ser vi at Storken barnehage har ankommet. Og da kan du sette opp tabeller og grafer som du vil. Jeg liker veldig godt å sende dataene med et tidsstempel her, så jeg vet når skjemaene ble sendt inn. Og så er du fri til å forme rapporten og lagre rapporten. Men det som virkelig er det geniale med direktestrømmingen, er denne rapporten jeg lagde før jeg sendte inn Storken barnehage, som nå har oppdatert seg automatisk med den nye informasjonen. I stedet for å måtte lage en ny rapport hver gang du får mer data, så oppdateres rapportene dine i sanntid. Og med Power BI kan du analysere og vise akkurat det du vil, om det er antall barnehageplasser i hele kommunen, eller forholdet mellom inn- og uteareal. Mulighetene er uendelige. Mer og mer Compose-dokumentasjon blir nå produsert i videoformat. Abonner på vår YouTube-kanal for ikke å gå glipp av nye opplastninger.